Det kult. Granskjegg, tror jeg det heter. Dette ser jeg jo aldri i marka hjemme, i hvert fall. Det som kongen med det, det jo helt fantastisk bra som opptenning. Se da. Det som å tenne på bomull, vet du. Det helt rått. Åh, fy, det rakk. Oi, det er vasket.